velkommen. I dag er jeg tilbake i Vennesla for å sykle meg en liten tur. Jeg har ikke så mye tid, så det blir den samme turen som jeg hadde i snøen for noen måneder siden. Og jeg syklet på en Rocky Mountain Slayer. I dag har jeg endelig fått tilbake min egen sykkel. Det var ikke så lett å vise. Nå er jeg tilbake på min egen Orbea. Det blir gøy. Litt mindre snø i dag enn det var sist, heldigvis. Så da blir det forhåpentligvis litt gøyere. Dårlig form. Uten snø, ja. Ops. Dette er en travers som går fra Venneslaheia og over til Rogeheia og Hommefjell og der. Jeg tror at en del av det ligger i skyggen, så det kan fort vekk være litt is og snø. Sånn som her. Og her. Får jeg se om jeg klarer den her i dag. Null stress. Enda en liten klatring. Den første lille nedkjøringen på Rogeheia. Det er litt moro den der, selv om den er liten. Så var det den biten ned til Fiskekjønn fra Rogeheia. Noen som har lekt seg med firhjulinger og beltevogner her i vinter. Synd ikke de tenker på hvor mye det ødelegger naturen. I hvert fall når de kjører når det er bløtt. Det er jo en ting vi syklister må være flinke til også. Kommer det bratte.
Det blir ikke skummelt uten snø, gitt. Rart det der. Og fiskekjenn. Med min Orbea Rayot. Jeg er egentlig veldig fornøyd med den sykkelen. Og etter å ha syklet på en pløyemaskin som Slayer i en periode, setter jeg ekstra pris på hvor mobil og leken denne Orbeaen er. Mye mer balansert. Den har definitivt noen pløyeegenskaper, men den er så utrolig mye lettere å plassere. Og hvis den har behov for å skifte spor eller gjøre brå endringer, så responderer den så utrolig mye bedre. Og det er jo litt interessant at denne sykkelen, Orbeaen, er så mye mer presis og balansert. Nå har jeg faktisk økt vandringa både foran og bak. Så jeg har 180 foran og 170 bak. Jeg har jo klagd min nød over lave kranklagre på denne sykkelen. Så en dag fant jeg tilbud på en ny luftgjær til gaffel, så da slo jeg til og økte opp til 180 millimeter. Og det hjalp, uten noen sånn åpenbar nedside. Fin utsikt på Homfjell. Jeg elsker bråkete bremser. Tid å få rensa de litt. Så kommer den bratte her. Prøver ikke å tryne denne gangen da. Ikke fint. Steinen. Det er gøy. God underholdning, vil jeg si. Og hardt arbeid. Begynner med litt smalt. Ikke ute skli akkurat der. Det er en glatt sving. Bare bruke bakhjulet som ror. Minidropp. Bråbrems. Kommer noen steg. De er ganske harde.
dunke styret selv. Selv om det smale styret jeg har på nå. Det er så bra. Det er så bra. I dag fikk vi med den lille biten fra Store Tempel også. Det er bare 100 meter ekstra med sti, men hvorfor ikke? Når jeg er tilbake på min egen sykkel, så har jeg eksperimentert litt med styrebredde og høyde og stem. Nå har jeg faktisk landet på å ha styre som er 760 bredt. Føles så utrolig mye bedre enn 800 som jeg hadde på den slayeren. Mye bedre styrke, eller kraft i styret, og mye bedre respons. Jeg skjønner egentlig ikke hvorfor alle skal ha så bredt styre, og jeg da, men jeg er 1,90, så jeg er ganske høy, men likevel så foretrekker jeg ganske smalt styre. Oi. Og her går vi av. Ok, det var Rågeheia, Hommefjell og utsikten i Vennesla igjen. Litt bedre før i dag enn sist. Da er det faktisk ganske moro der. Det er mye klatring, det er mye knot, men noen av de utforkjøringene er veldig moro. Tusen takk igjen for at du har sett på, så ses vi neste gang. Ha det!